Kjære venner, jeg skulle gjerne vært hos dere i dag, men som ny statsråd er det mange steder jeg skal være. Mye jeg skal sette meg inn i, og helst skal alt skje samtidig. Jeg er allikevel sikker på at jeg får besøkt dere ved en senere anledning. Det er jo ikke rent sjeldent at en olje- og energiminister besøker Stavanger. Det er selvsagt naturlig. Stavanger er energihovedstaden. Grunnlaget for petroleumseventyret ble lagt her, hos dere. Og området vil også spille en sentral rolle når de neste kapitlene i dette eventyret nå skal skrives. Som kommunen bruker å si, lykkes Stavanger i den grønne omstillingen, så lykkes Norge. La meg aller først få gratulere dere med den tidlige julegaven dere fikk i desember, nemlig tildelingen av et nytt forskningssenter for petroleum. Dere valgte navnet Nasjonalt senter for bærekraftig utnyttelse av energiressurser på norsk sokkel. Og det er ingen tvil om at et slikt navn det forplikter. Sammen med partene fra både industri og forskning skal dere i 8 år fremover jobbe med løsninger som kombinerer mest mulig verdiskaping med mål om nullutslipp. Arbeidet som gjøres i senteret skal dessuten ikke bare være til nytte for olje- og gassindustrien, men også for andre industrier som skal utvikle energi med lave utslipp. Dette er ambisiøst, og slik må det være. Som en betydelig energinasjon har Norge mange fordeler når verden fremover skal nå bærekraftsmål og oppfylle Parisavtalen, og samtidig være en pålitelig leverandør av energi. Det er nettopp det regjeringens politikk skal legge til rette for. Vi skal ikke bare kutte utslipp, men også skape aktivitet, utvikling og arbeid. Det er kanskje unødvendig for meg å nevne den betydningen olje og gass har hatt for at vi har det i Norge vi kjenner i dag. Stikkord er gode velferdsordninger, høy sysselsetting og teknologiutvikling i verdensklassen. Derfor er regjeringen tydelig på at vi skal utvikle petroleumsvirksomheten, slett ikke avvikle den. Det betyr at vi fortsatt skal ha leteaktivitet, men det betyr også at vi skal bruke kompetansen til å skape nye arbeidsplasser i eksisterende, men også i nye grønne næringer. For utviklingen betyr også endring. Utslippene fra sokkelen skal ned, og regjeringens politikk skal støtte aktivt opp under et grønt skifte hvor man bygger på kompetansen fra olje- og gassindustrien innenfor nye næringsområder. Vi skal kort sagt føre en aktiv næringspolitikk som gir nye arbeidsplasser, eksport og industri basert på våre felles naturressurser. Samtidig er det også begrensninger for hva vi fra myndighetene kan gjøre. Du kommer et stykke på vei med god politikk. Men til syvende og sist handler dette om folk, flinke folk. På veien videre trenger vi dyktige fagfolk, og vi trenger flust av dem også i årene som kommer. I petroleumsnæringen er det mange som snart går av med pensjon. Samtidig er det betydelige oppgaver som skal løses på norsk sokkel i tiårene som kommer. Vi skal også utvikle nye og bærekraftige næringer basert på den kunnskapen vi har bygget opp gjennom over 50 år med petroleumsaktivitet. La dette være veldig tydelig. Det vil være mange spennende jobber og utfordringer for de som tar en energi- og petroleumsrelevant utdanning i årene som kommer. Kjære alle sammen, gratulerer nok en gang med denne spennende tildelingen. Jeg ser frem til å følge arbeidet som skal gjøres i dette senteret de neste årene, og jeg har store forventninger til hva dere kan oppnå. Resultatene som skapes her nå, kan få stor betydning for veien videre i fortellingen om energinasjonen Norge. Nå er feiringen og kakestykkene historie. I årene som kommer er det hardt arbeid som gjelder. Med dette vil jeg både ønske dere alle en riktig god og lærerik konferanse, og samtidig erklære Nasjonalt senter for bærekraftig utnyttelse av energiressurser på norsk sokkel for åpnet. Tusen takk for oppmerksomheten.